Vi skal begynne å snakke om det som alle snakker om, nemlig denne skandalen i Fremskrittspartiet, eller Fremskrittspartiskandalen, som også den kalles. Der kommer den, FRP-skandalen. Velkommen skal du være. Nå som snøballen først har begynt å rulle i FRP, så har Carl I. Hagen kommet med en innrømmelse. Jeg har hatt Siv Jensen på mitt kontor flere ganger. Relativt sterke følelser. Terje Søviknes, han har jo flere ganger understreket at han ikke er noen voldelig person, men det virker ikke som han er helt fremmed for tanken på vold. Når jeg er villig til å slåss. Jeg har et ønske om å slåss. Ja, det virker sånn, og det er jo de tynne folka når du slåss, det er de som er gærnes. Det er de som virkelig klikker, det vet vi. I de siste dagene så har Fremskrittspartiet vært opptatt av å si at seksuelle overgrep ikke er en del av partikulturen. Men vi fikk et tips om Fremskrittspartiets ungdomsnettside. Adressen er www.fpu.no. Vi kan gå inn på siden her og se. Her ser vi i første saken er Bård Hoksrud på tinget, og det hadde vært dritmorsomt selvfølgelig hvis han kom på tinget. Skal vi se på den til? Hei, Bård! Hei, hei! Hei. Der var du, ja. Og så går vi inn på organisasjonssider. Klikker vi inn der. Det er dette jeg bruker tiden min på, skjønner du. Der kommer den opp, ja. Og her kan du informasjonstjeneste hvor du kan blant annet bestille materiell. Her kan du fylle ut da navn og adresse. Og så kan vi se hva du kan bestille her. Her har du først buttons, og så har du voldtektsbrosjyre, kroner igjen. Ja, så kan du da for eksempel da fylle ut her sånn, kan du da fylle ut Terje Søviknes, ikke sant? Og så Os og litt sånn, og så har han nok krasjet en maskin selvfølgelig. Siv Jensen og Carl I. Hagen, de møtte pressen på mandag for å snakke om denne sexskandalen. Og jeg må si, jeg reagerte på den dekorasjonen de hadde valgt på denne pressekonferansen. La oss se. Her er altså partiplakaten bak der. Parti for folk flest, eller noe. Gå og se på det bildet i midten der. La oss se på det. Gå nærmere på den. Ja. Det er litt smakløst, spør du meg. Det er mulig, jeg er litt prippen. Det er mulig, jeg er prippen, jeg vet ikke. Men. Vi skal heldigvis over til noe annet. Vi skal over til denne ulvejakten som foregår i Østerdalen. Og det har så langt ikke gitt noen resultater. Jaktlaget har rett og slett ikke funnet noen ulve enda. Her skal vi se litt fra ulveleting i Østerdalen. Da vil vi se, er det noen ulv på den siden av veien? Da vil vi se, kanskje er det noe på den siden av veien da? Ja, kanskje den har gravd seg ned? Nei. Ok, nå gjør dere meg skikkelig sinna. Nå skal jeg lete skikkelig etter ulv. Ja, nei, jeg gir opp. Ikke noe ulv. Nei, ikke noe ulv. De er vant til å være ute i skog og mark, vet du. Se hva med en gang. Det er kjekt med skuter, men kanskje ikke akkurat der. Det er mye oppstuss rundt den ulvejakten, men sauebøndene i Østerdalen, de føler at ingen vil høre på hva de har å si om ulven. La oss høre. Det er da det internasjonale presset burde være der, også for å se hvordan folk egentlig har det. Det er helt feil at det er folk som sitter utenfra skal sitte og fortelle oss hvordan vi har det. Og jeg hører og hører, men jeg forstår ikke høsten de har det, søt. Det er vanskelig å få tak i høsten de har det, ja, rett og slett. Jeg forstår faktisk akkurat høsten dere har det. Ja, så, der er du, der er vi delte da, på en måte. Ja. Men vi skal faktisk, for vi har fått en liten ekstra sak, gå over til denne Søviknes-saken, denne FRP-saken. Merkelig nok, så har vi mer om denne saken. Søviknes er blitt møtt med fordømmelse over alt i landet. Bortsett faktisk fra noe vi fant en nyhetssending fra NRK Nord-Trøndelag. Og for moros skyld så tok vi med litt mer enn bare deres behandling av Søviknes. Her er Midtnytt. Velkommen til Midtnytt. Det ble en glad sak. På lørdag fikk ordfører Gabrielsen med seg en 16 år gammel jente med seg hjem. Gratulerer, Gabrielsen. Og selv om ordføreren er 60 år, har han fortsatt armen i behold. Sånn i behold, ja. Men i Oslo, der måtte politikeren Søviknes trekke seg fordi han koser med en 16-åring. Ja, det var rart, da. Er langt over lavaldringa. Ja, spenselig lavaldringa. Sikkert er forskjellig, det er helt sikkert. Ja, det er helt sikkert i Oslo. Innvandrere, det vil de ha. Men å kose med en 16-åring, det er liksom ikke lov! Kaktus på et Oslo. Kaktus. En av dagens hovedsak. Vi skal møte en strengtjeskar som lider av skikkelig samlemani. Han samler på noe så rart som ølbrikka. Ølbrikka. Ja, jeg samler da altså på ølbrikka. Og ikke bare ølbrikka fra Norge, men ølbrikka fra hele verden. Hvor mange ølbrikker er det du har nå?
Tre. Tre. Kan du fortelle litt om hver ene av dem da? Tre. Ja, den er litt artig, og den kommer fra Steinkjær. Ja, den er litt spesiell, den er en sak, for den kommer fra Steinkjær, den. De er helt like da, både to da. Å, du har greie på det, du samler selv, den. Ja. Har du en, to? Fire. Å, en stor samler, den. Ja, vitt av siden. Skal vi klese alle klærne og dekke kroppen med det, hva? Det vil godt gjøre. Ja, det gjør jeg. Jeg klarer ikke å dekke kroppen, jeg låner ned det. Mm, ja. Så du vet hva er under her nå? Takk i beiling. En vorte! Så du vet hva er under her nå? Takk i beiling. Er borte. Det tok lang tid å... Det tok lang tid å skrive. Men sånn er det. Fortsett å betale lisens, fortsett å betale lisens. Vi skal uttrykkes, nærmere bestemt til Midtøsten. Som sikkert mange vet, så har den gamle krigeren Ariel Sharon nylig blitt valgt til statsminister Israel, og mange har uttrykt bekymring for hvilke konsekvenser dette kan få for konflikten mellom israelere og palestinere. Og for å diskutere dette har vi invitert hit Abdel Magouid fra Palestinaforbundet. Velkommen! Det er godt å si takk. Ja. Og så, nei, ja, god applaus også. Og Amon Shahak fra Foreningen Norge-Israel, velkommen til deg også. Takk. Ja. Applaus, ja. Og velkommen til deg også, Midtøsten-ekspert Harald Melalaya. Harald Melalaya, i motsetning til andre eksperter, så er ikke du så kritisk til den israelske og palestinske de myndighetene, men du er rett og slett kritisk til hele konflikten. Ja. Ja. Men denne konflikten, den handler vel om råderett over landområder, som for eksempel Vestbredden, Gaza og lignende. Ja, og det er jeg enig. Jeg vet ikke om du har sett de landområdene de kjemper om. Altså, hadde det vært litt sånn kjempefruktbare sånn strender og laguner og skog og noe sånt. Men det er ikke det, har du vært på Vestbredden. Jeg har noen bilder derfra. Det er ørken og stein. Fullstendig knusktørt. Jeg hadde ikke bodd av og fått en million. Nei. Ja, jeg er enig at det er veldig tørt. Jeg er enig i dem. Ja, det er jo... men et av problemene som jødene og palestinerne sliter med, skal snart slippe til, er de hellige stedene de har. Ja. De er jo ofte på samme sted. Jeg er glad du nevner det, for de har masse hellige steder, ikke sant? Mm. Hallo, hellige steder? Mm. Det stedet her er hellig for meg! Ja, det er hellig for meg også! Hellig, hellig for begge to, hellig, hellig! Mm. Altså, tror du jeg spør om jeg har noen hellige steder? Har du noen hellige steder? Nei. ok, hvis det blir venner på Rykkenhallen, er klart det har betydet mye for meg, ja. Men... vær så god, ta det hvem som vil, liksom. Ja, men... ja, nei, jeg bare har lyst til å si det at problemet i Midtøsten er at de er så utrolig barnslige. Ja. Nei, ikke dytt da! Du dytter da! Dytter! Ja, han dyttet ikke, men ser hvor sur han ble. Ja, han ble veldig sur, jeg ser nå. Akkurat så barnslig. Men du mener at det er en barnslig konflikt? Ja, mitt poeng er at 9 av 10 internasjonale konflikter kommer av barnslighet. Der er tiden vår ute. Takk for at det kom, alle sammen. Takk til Harald, du vant. Skjerp, det er barnslig i Midtøsten. Ja. Jeg er klar.